Etter 1800 oppstår det politiske ideologier, eller politiske ismer. I de neste par filmene skal vi se på noen av de viktigste, men først så må vi se på hva som egentlig menes med ideologi, og så skal vi se på hvorfor de her ideologiene egentlig oppstår rundt og etter 1800. Så da starter vi med å prøve å definere ideologi. Når vi sier ideologi, så mener vi egentlig tankesett. Dette er tanker som på den ene siden forsøker å beskrive virkeligheten, men kanskje viktigst når det er snakk om politisk ideologi, er at de forsøker å si noe om hvordan samfunnet bør styres. Typiske spørsmål som ofte dukker opp er for eksempel hva slags fordeling av goder og byrder er mest rettferdig i et samfunn, eller hva slags rolle skal staten ha? Disse tankesettene er systematiske. Du har sikkert sett sånne kart som viser hvordan politiske partier er plassert i forhold til hverandre på en venstre-høyre akse. Dette er en typisk beskrivelse av hvordan politiske partier stiller seg i forhold til hverandre. Så når vi sier systematisk, så mener vi at det er politiske meninger satt i et system. Vi kan også kalle dem for doktrine, eller læresetninger. Fordi hver ideologi kan ha en tydelig mening om hva som er riktig, eller hva som er galt i et samfunn. Og det er egentlig kun det vi trenger for å definere ideologi. Så vi kan gå videre til hvorfor disse ideologiene oppstod. Hva er det som skjer etter 1800? Jo, det er to ting. Det første er at opplysningstida går mot slutten. Så vi kan kalle den første årsaken arven fra opplysningstida. Opplysningstida var jo for det første preget av en motstand mot eneveldet, og for det andre nye tanker om samfunn og statsstyre. Dette viste seg i første omgang i en rekke med revolusjoner og kriger, for eksempel den amerikanske revolusjonen, den franske revolusjonen, og så kom Napoleonskrigene, og litt senere på 1800-tallet, altså etter opplysningstida, så kom februarrevolusjonen, eller det vi kan kalle 1848-revolusjonen. Alle disse krigene og revolusjonene førte til motreaksjoner, altså antirevolusjonære tanker. Først og fremst kom det til uttrykk i Wien-kongressen i 1815, som var et resultat av Napoleonskrigene, hvor de europeiske seierherrene ble enige om hvordan europakartet skulle se ut, og hvor de forsøkte å gjenetablere den tidligere maktbalansen. For de antirevolusjonære så gjaldt det å sikre en bevaring av status quo, altså å holde ting som de var, og unngå at det skjedde altfor store forandringer. Så arven fra opplysningstida er en årsak til hvorfor politiske ideologier oppstod etter 1800. Men så var det en annen viktig ting som skjedde samtidig, og det var industrialiseringen. Industrialiseringen hadde jo startet allerede på 1700-tallet i England, men spredte seg utover på 1800-tallet til hele Europa, og etter hvert til hele verden. Her oppstod det arbeidersamfunn, og man gikk over fra et tidligere stendersamfunn, eller standsamfunn, til et klassesamfunn. Hvorfor er det relevant? Jo, fordi der hvor man i stendersamfunnet hadde plikt- og lojalitetsbånd vertikalt, ble de horisontale i klassesamfunnet. Om man var en fabrikkarbeider, ble det mer naturlig å være lojal mot andre arbeidere enn mot fabrikkeieren. Alle arbeiderbevegelsene som oppstod på 1800-tallet var et resultat av denne nye klassesolidariteten som oppstod. Hva slags klasse man tilhørte ble også forsterket av kapitalisme, som fulgte med industrialiseringen. Knyttet til disse tingene var også urbanisering. Dette førte til at flere bosatte seg i byer, industrisamfunn vokste seg opp, og andre samfunnsomveltninger, som gjennombrudd i naturvitenskap og teknologi, førte til nye måter å se og forholde seg til verden på. Når du slår sammen denne industrialiseringen med arven fra opplysningstida, så var det altså en hel rekke med nye problemstillinger og nye kampsaker som førte til at politiske ideologier oppstod. Og det er dem vi skal ta en titt på i de neste par filmene.